det bare Harry igjen. Harry begynte å vise takte på overfeil som vi vet han kan vise. Må sette skuta sine. Får to muligheter, tar to stykker. Får på en landtap. Og tar det tredje også! Harry med syk pistol rundt det. Åh, en grisa på tre stykker. Det så viktig at han svarer der. Trunt som tar to stykker med 5-7. Får en tredje, men også Trunt. Han helt syk. Trunt starter opp. Trunt med to stykker. Fort i skal du få ekstra! Åh, det en nydelig boost. Det veldig finurlig manøver. Marcellus har endelig våknet med atferd. Får sin tredje mann også. Marcellus leder han rundt alene for Kingfish. K-Switch får to tatt ut bomba også. Ja, det solid. K-Switch må du holde i livet nå. Vi ser jo han prøver bare å seige seg nå. Han blir sett der. Han vil nesten ikke prøve å prøve. Nei da. Og tredje gille. Sykt. Har rett faktisk fra undersiden der. Men runden skal være avgjort allerede fra K-Switch her. Først har jeg da. Har klart det på ramp. Den har en ganske god read på at den kommer fra ramp. Har mulighet til å få et par kuler. Men Harre vinner faktisk situasjonen. 1-4 klutcher på lagsikt. Marcellus tar ut hans her. Er det trevet med situasjon? Trut kan finne på å snu hele rundt på hodet. Marcellus fortsetter å flagge 3-3. Marcellus må enda et kill. Få planta bomba. Marcellus får et enkelt kill. Og Marcellus med en viktig runde nok i gang. Veldig på nederen av Becker som får to stykker der. 1-1 her nå. Becker vinner runden. Oh, det nydelig spraydown og Rashley. Men han blir tatt ut, og da har han seg. Det syke skudd. Seves nok en gang aggressiv frem mot forsvaret. En i to stykker igjen hos Walken. Stepper opp på laget sitt her nå, Seves med en tredje person. De har vunnet Telenor-ligan i år. De har levert så bra, vært så stabil, og det et upset, det må vi kunne si. De har ikke de samme økonomiske kreftene som Nordavind, men de har gjort det. Ants, som vi ser her, lagkampen til Kingfish, er jo evig nummer to i Telenor-ligan, men nå satt han endelig, og han kan gå fram og løfte trofeet. Det er jo som du sier, Tommy, det er jo hobbyspillere mot proffspillere her, og hobbyspillerne. Stakk av med det seieren.